I dag tenkte jeg skulle ta en liten review av den nye sykkelen min. En Scorpio FS26 fra Hoppe Veloteknikk. Sykkelen har 20 tommer hjul foran og er 26 tommer bakhjul. Den har 24 gir, skivremser, en elektrisk hjelpemotor fra Ghostwish Drive. Og det beste alt er at sykkelen er sammenleggbar. Sykkelen er justerbar på lengden og kan passe folk opp helt opp til 2 meter. Sykkelen uten motor og batteri veier ca. 18 kilo. Bredden er 83 cm. Det sies at batteriet skal vare ca. 13 mil, og etter en testrunde på rundt 3,5 mil, så var det fortsatt mye strøm igjen. Det var bare noen få streker som var borte. Så dette her jeg gleder meg til å ta og teste på en lengre tur. Displayet på sykkelen er stort og tydelig. Det viser hastigheten, om hvor langt du har syklet, og hvor fort du sykler. I tillegg skal man koble det opp mot mobilen og ta vare på sykkeldataene. Sykkelen er utstyrt med demping, både på foran og bak, som gir en myk og god kjøring i ulendt terreng. Testet litt på både grusvei og asfalt. Og det gir en veldig behagelig kjøring med sykkelen. Setet, det kan justeres foran og ved ryggen, så man kan justere vinklinga. Sykkelen her er bestilt med lys, både bremslys, baklys og frontlys, så at det er godkjent for vei. Når man skal ta setet, så begynner man med først å koble av strømmen på baklyset. Ved å dra ut ledningen sånn. Deretter så løsner man 3 fester. En bak ryggen, en midt under og en litt i forkant av setet. Disse bare løsnes ved å vippe ut hendelen. Kan hende du må vri litt på den av til. Så er setet bare løftet rett av. Deretter så er det festet midt under som løsnes. Og så er det en sikkerhetslås på undersiden som vippes ut. Og da knekker sykkelen sammen, sånn som dette. Dette er mye enklere med 2 hender, men for meg med beihånd, så må jeg gjøre det på denne måten. Man tar tak i bakhjulet, vipper sykkelen over. Vipper bakparten av sykkelen over. Og legger den ned på. Og så er det støtte i forkant, så du kan sette den ned. Og eventuelt trille den. Sånn som dette, hvis du skal ha den med deg. Så, for å slå over sykkelen igjen. Ta tak i bakhjulet. Vipper sykkelen opp. Vipper deretter ut bakparten. Pass på at det blir litt klem i midten av sånn, så derfor tar jeg tepp under. Løft opp sykkelen, kjenn at den går i lås, sett deretter på den feste som klemmer det seg godt fast. Når den sitter skikkelig, så er det bare å se til at ikke noe ligger i veien. Deretter er det bare å montere på setet igjen. Setet festes ved også disse festene som er på undersiden må ned på de sporene som er ganske lett synlig når du står rett over det. Jeg fester på foran først, deretter ryggen, og så til slutt så fester den i midten. Det er det som jeg har funnet ut av det enkleste. Kan hende at du må justere litt av og til for å få det til å gå ned i sporet. Med 2 hender så er dette også mye lettere. Her kan du justere ryggen sånn at det blir riktig i forhold til hvordan du vil sitte. Så er det bare å dra til på skruene og vippe over hendelen sånn at dette går i lås. Da er det bare tut og kjør. Takk for nå. Og følg med, det kommer snart nye videoer. Hei då.